Ja, så nå vi klare til å bli sminket, til å bli satt på parrykk og se gammel ut. Så jeg tror ikke dere kommer til å kjenne meg igjen om noen minutter. Jo, god dag. Det Bjarne Hansen som ringer. Jeg har jævlig lyst til å bli kalt til bestefaren min, Bjarne. Bjarne, ja. Ja, han var en hissig propp, og han likte ikke å kjøre fort, og han kjørte aldri sakte. Dette tullet her og jeg, nei, fy faen. Det kom aldri til å komme. Nei, det var ikke noen penger, og jeg, det var bare kuttet ut med. Og så ble jeg verdensmester, vet du. Å, fy faen. Den som gikk ut med caps og t-skjorte og jakker og kjørte rundt, det var han. Hei alle sammen! Nå vi klare, og vi ser veldig frem til å lure noen i Bertel og Sten. Jeg føler det at vi har et lite problem, så vi skal ha noen spesialister til å hjelpe oss.